Hei min venn, hvorfor er ikke du suksessrik? Hvorfor oppnår ikke flere suksess? Kjære venn, er det ikke sprøtt at andre som har suksess, uansett hvor de kommer fra, hvilken bakgrunn de har og hvilken business de er i, eller hvilket selskap de jobber med, så har de alle sammen noen ting som de absolutt har felles. De gjør de samme tingene. De fleste av dem deler med seg det de gjør. Hemmeligheten til suksess er lett å forstå, men hvorfor er det da ikke flere som har suksess? Vi vet at 70% av de som forsøker seg i network marketing, de kommer aldri frem til suksess. Uansett så er det sånn. Vi vet at 95% av de som forsøker seg i andre selskaper aldri har suksess. De er det som min mentor Dale Calvert kaller for Elvis. Det har også, slik har det også vært, og til dels er fremdeles i Morinda også. Men det er utrolig at flertallet ikke er klar over at det er to ting som holder de tilbake. Det første, det er frykten for avslag, og for hva andre tenker og sier om oss som holder oss tilbake. Tenk at det skal få lov å stå mellom deg og friheten til å gjøre det du vil. Det er utrolig at flertallet også er klar over at dette her er slik. Det andre som skiller, det er da konsistensen i det som gjøres. Mange prøver, og legg merke til at jeg sier prøver, mens noen gjør det som skal til. Dette funker ikke for meg, er den konklusjonen som alt for mange trekker, og da er det ikke meningen at de skal lykkes når det er sånn. Er du klar over at du skulle lagt inn noen gode vaner hver eneste dag? Vaner som ville bygge suksess for deg i løpet av de neste 6-8 månedene, slik at du da vet nøyaktig hva du skal fortsette å gjøre, både det første året og det andre og det tredje året. Etter 3 år så kunne du få lov å gjøre nøyaktig hva du ville resten av livet ditt. Hadde ikke det vært greit? Det er egentlig ikke så vanskelig som det du tror. Men de fleste vil ikke det. Og hvorfor det? Jo, de er trøtte og slitne. De har det travelt. Det er ingen som forstår hvor hardt og vanskelig det er for de å gjøre dette her. Ok, jeg skal bruke resten av mitt liv på å hjelpe deg som vil. Jeg elsker å se de som lykkes. Senest nå, for ganske kort tid siden, så sto det noen på scenen som millionærer i dette selskapet som vi jobber med. Det er de 4. i Norge, og jeg skal gjerne applaudere når du går på scenen i den situasjonen, for da vet jeg at du har lykkes. Men vi lever i et fantastisk land, hvor vi er fantastiske og geniale med å finne på unnskyldninger. Vi bare er det. Det gjør at vi føler oss bedre når det er andre som har de samme unnskyldningene, ikke sant? Hjernen vår, den har to innstillinger. Den første, det er at den vil ha det komfortabelt. Det er mye behageligere å sitte i sofakrogen med fjernkontrollen og ha kontrollen på det som skjer, enn å gå ut i verden og snakke med folk. Og det andre, det er nødbrems. Når det blir skummelt, så trekker vi nødbremsen, og så trekker vi oss unna. Jeg vet jo dette her av erfaring. Jeg har vært igjennom det og har slitt med det. Ingen hemmelighet det. Men på et eller annet tidspunkt her, for en god del år siden nå, så glemte jeg de 2 tingene som jeg nå sa.
Og siden da så har jeg hatt en fantastisk reise. Jeg er innstilt på å hjelpe deg hvis du vil hjelpe deg selv. Det var det jeg hadde på hjertet. Takk for at du hørte på. Hei da!